Mitt navn er Dag Johnsen. Jeg er områdedirektør i Utdanningsdirektoratet og skal lede denne lanseringen av rapporten om forebyggende innsatser i skolen. De som sitter ved siden av meg her oppe, det er, hvis vi starter ytterst på min høyre side, med deres venstre, så er det Arvid Libak, politisk rådgiver i Helse- og omsorgsdepartementet. Deretter Per Botolf Mauseth, som er statssekretær i Kunnskapsdepartementet. Så har vi professor Thomas Nordahl fra Høgskolen i Hedmark. Og til slutt divisjonsdirektør Knut Inge Klepp fra Sosial- og helsedirektoratet. Vi gjennomfører denne lanseringen i løpet av en halv times tid. Vi gjør det i en rekkefølge at jeg starter med å si noen få ord, og deretter overleverer rapporten til de to representantene fra politisk ledelse. Så vil Thomas Nordahl si litt om det arbeidet som er gjort med rapporten, før vi da får ordet til noen korte kommentarer fra sin side, før da Knut Inge Klepp fra Sosial- og helsedirektoratet avslutter med å si noen ord om arbeidet videre. Vi vil da åpne for noen spørsmål i plenum etter det. Etter at vi er ferdige her, så blir det en liten pause, så arrangerer vi et fagseminar hvor vi har invitert både presse og de som har vært aktører både i forbindelse med evalueringen og i forbindelse med etableringen av de ulike programmene. Det fagseminaret starter på 12, og alle som er her er også hjertelig velkommen til å delta på fagseminaret. Skolen er en viktig arena for både helsefremmende og forebyggende arbeid. Som dere som er her er kjent med, så er det utarbeidet en mengde programmer som skal bidra til å forebygge ved hjelp av skolen, knyttet til disse områdene. Den faglige kvaliteten på disse oppleggene har i midlertid vært ulike. Og det er mange av de som er mer basert på gode intensjoner og idealistiske holdninger enn på en faglig forankring. Det så vi for vår del i forbindelse med at det gamle utdanningsdepartementet og barnefamiliedepartementet den gangen fikk utarbeidet noe som ble kalt for rapport 2000. Det var en vurdering av ulike programmer som skulle bidra til å redusere problemadferd og utvikle sosial kompetanse. For vår del så fikk vi for en stund tilbake i oppdrag å revidere den evalueringen vi hadde foretatt av rapport 2000. Omtrent samtidig så fikk Sosial- og helsedirektoratet i oppdrag fra sitt moderdepartement å utarbeide en kunnskapsoppsummering om rusforebyggende intervensjoner med skole som arena. Og å foreta en vurdering og en anbefaling av bruken av de ulike rusforebyggende programmene. Da de to direktoratene, som har et godt samarbeid, ble kjent med de to ulike oppdragene, så tok vi et initiativ til å se disse oppdragene i sammenheng og gjøre en jobb med en felles paraply. Bakgrunnen for det var jo at vi ville unngå bruk av ulike kriterier i forbindelse med evalueringen, og at vi ville sikre oss mot i alt for stor grad av overlappende arbeid. Vi ble også raskt enige om at vi skulle lage en felles rapport som skulle spres til skoleverket for å formidle den kunnskapen vi fikk om disse programmene. Vi har nå hatt, som Thomas Nordahl skal komme tilbake til, flere forskergrupper i arbeid. Disse forskergruppene har også hatt et tett samarbeid i prosessen, og det er veldig hyggelig
for oss at vi har kommet så langt at vi i dag da kan overrekke denne rapporten til de to moderdepartementene våre. Så på vegne av de to direktoratene så vil jeg få lov å overrekke rapportene til departementene. Så hvis dere er klare for å... Dette var ikke forberedt akkurat. Da har departementene fått rapportene. Da gir jeg ordet til professor Thomas Nora fra Høgskolen i Hedmark, som skal si litt om arbeidet med rapportene. Vær så god, Thomas. Takk for det. Rapporten forebyggende innsatser i skolen, det representerer et omfattende og svært grundig arbeid som 5 forskergrupper med god kunnskap om skole som forebyggende arena har utarbeidet. Det gis en bred oversikt om hvordan skolen kan bidra til å forebygge rusproblemer og andre atferdsproblemer blant barn og unge. Rapporten er på mange måter femdelt. Det gis en beskrivelse av hvordan skolen generelt kan virke forebyggende, og hvordan skolen skal arbeide for å etablere et best mulig læringsmiljø for elever. Det gis en del der læreren som leder er i fokus, hvordan læreren bør arbeide i det enkelte klasserom. Og vi presenterer også en kunnskapsstatus om implementeringsstrategier, altså hvordan skolen skal legge til rette for at de program og tiltak de velger å bruke blir gjennomført på en god måte. I tillegg så er det en todelt vurdering av 29 ulike program og tiltak som er utarbeidet i forhold til ulike rus- og atferdsproblemer i skolen. Den ene vurderingen er knyttet til rusforebyggende arbeid, og det andre er knyttet til atferdsproblemer i sosial kompetanse. Til denne vurderingen av ulike program så har vi utviklet et kriteriesett. Og det har vært svært viktig i vurderingen. Det er det som har denne grunnlaget for de anbefalinger som er gjort, og det kriteriesatte er basert på lignende internasjonale vurderinger som er gjort. De kriterier bidrar også, sammen med den brede sammensetningen av disse 5 forskergruppen, til at habiliteten i arbeid må betraktes som god. Det vil være fullt mulig å etterprøve forskergruppens vurderinger ut fra de kriterier som er gjort, og det styrker habiliteten. Rapporten viser at det har foregått en svært positiv utvikling innenfor forebyggingsfeltet i Norge, sett i forhold til hvordan situasjonen var i år 2000, da den såkalte rapport 2000 kom. I den rapporten ble kun ett program definert til å ha dokumenterte resultater. I den rapporten vi presenterer i dag, så er det 11 program som blir vurdert til å vise dokumenterte resultater i skolen. Det betyr at i denne perioden har foregått et godt utviklingsarbeid. Det er flere nye program som er utviklet på et godt forskningsmessig grunnlag. Og ikke minst har det blitt foretatt mange gode evalueringer, altså gode evalueringsstudier, som viser at vi har klart å oppnå resultater. Men det står fortsatt igjen mye arbeid innenfor forebyggingsfeltet i skolen, og det er nok særlig tilknyttet det rusforebyggende feltet, der det er få program som blir gitt en god vurdering. I rapporten påpekes det videre at skolens forebyggende innsatser i størst mulig grad må være kunnskapsbaserte. I dag anvendes det mye ressurser, og etter forskergruppens meninger, for mye ressurser på program og tiltak som med liten sannsynlighet kan gi resultater i skolen. En grunn til det kan være at forebyggingsfeltet preges av mange sprikende interesser. Det er ideologiske standpunkter som har vært viktige for mange. Vi har livssynsinteresser, og ikke minst har vi sterke økonomiske interesser i feltet. Og i perioder kan det se ut som at det har vært andre interesser enn de kunnskapsmessige som har vært dominerende innenfor deler av det forebyggingsarbeidet som har blitt gjort. Vi håper at denne rapporten kan bidra til en enda sterkere kunnskapsorientering ute i skolen, og at dette gir signaler til aktuelle departement og direktorater
om at de også bør være kunnskapsbaserte i sine signaler og anbefalinger. Det rapporten omhandler skole, og vi kan på mange måter si at dette omhandler den delen av skolen som angår elevers personlige og sosiale utvikling. Ofte har det vært en diskusjon om skolen skal være kunnskapsorientert, altså faglig orientert, eller om det skal være en omsorgsskole. Og dette har vært ofte politisk diskutert. Vi har i dag veldig god kunnskap om at elever som utvikler seg positivt sosialt i skolen, og klarer seg bedre faglig. Det er ingen motsetning mellom å utvikle seg positivt sosialt og personlig, og ha gode faglige kunnskaper. Så dette viser også at et godt forebyggende og helsefremmende arbeid i skolen, og på sikt kan bidra til at elever får et bedre faglig læringsutbytte i skolen, og at det ikke her er noe motsetningsforhold. De anbefalinger som gis her, vet vi at kan bidra til å forebygge problemer hos barn og unge. Vi har i dag god kunnskap om hvorfor mange barn og unge utvikler atferdsproblemer, og problemer som vi vet at mange vil slite med i voksenlivet. Vi vet i dag en god del om hvordan vi kan forebygge det. Det vi nå trenger er vilje til å sette seg inn i denne kunnskapen, og ikke minst til å anvende kunnskapen i praksis. Den store utfordringen for skolen som en forebyggende arena er ikke at vi mangler kunnskap, men at kunnskapen ikke blir brukt i praksis. Takk. Ja, takk til Thomas Nordahl. Da gir jeg raskt ordet videre til statssekretær Per Botolf-Mørsjø fra Kunnskapsdepartementet. Tusen takk. Jeg vil takke dypt for denne rapporten, og jeg vil rette en stor takk til de forskerne som har utarbeidet den. Og så vil jeg si at denne rapporten kommer til å bli veldig nyttig for også regjeringen i vårt arbeid. I Soria Moria-erklæringen, så dette er ikke ordrett, men det er cirka sånn som det står, så står det at alle mennesker skal ha mulighet til å nyttiggjøre seg sine evner og anlegg og bli nyttige samfunnsborgere. Og det er også regjeringens grunnsyn. Vi har tro på alle mennesker. Og så ser vi da og opplever at vi har store sosiale problemer, og vi har andre typer problemer i samfunnet. 400 000 mennesker i Norge mangler grunnleggende basiskunnskaper, voksne mennesker, til å klare seg i arbeidslivet. 400 000. Det arbeidet som er gjort her er veldig viktig innspill, ikke for å redde den gruppa, for det er ikke det det handler om her, men for å unngå at dette skal gjenta seg generasjon for generasjon. Og dette er noe regjeringen har fokus på. I mitt departement så jobber vi nå med en stortingsmelding om utdanning og sosial utjamning. Og også i det feltet så er denne rapporten et viktig innspill. Vi jobber med ideer om kan det settes i gang tiltak tidligere i utdanningsløpet enn det som skjer i dag, nemlig på sent på ungdomstrinnet når problemene er blitt store, i stedet for å ta tak i dem når problemene er små og de fremdeles kan håndteres. Og denne rapporten vil være et viktig innspill også for det. For øvrig vil jeg si at dette er et stykke godt pionerarbeid på den måten at det er to direktorater som har etablert et godt og konstruktivt samarbeid. Det er vi i Kunnskapsdepartementet, og jeg vil tro også Helse- og omsorgsdepartementet glade for. Det er viktig for oss at de tiltakene vi skal iverksette er kunnskapsbaserte. Og nettopp derfor også er rapporten utmerket, fordi vi må samle opp kunnskap som er på ulike felt for å vite hva som virker og hva som ikke virker. Så jeg vil avslutte med å si at vi vil takke for rapporten. Jeg vil understreke at arbeidet for et godt læringsmiljø krever en systematisk og delvarende innsats fra hele skolesamfunnet. Og denne rapporten vil da være et nyttig redskap for oss i det videre arbeidet vi skal gjøre. Så tusen takk for rapporten. Takk skal du ha. Da går vi raskt videre til politisk rådgiver Arvid Dybak fra Helse- og omsorgsdepartementet. Ja, takk skal du ha, kjære alle sammen. Jeg skal først hilse fra min sjef, helse- og omsorgsminister Sylvia Brustad, og takke hjertelig for rapporten. Vi ser på forebygging som et veldig viktig område og et bredt felt, og det er klart at da er skolen et veldig viktig arena for å forebygge. Og forebygging i skolen har jo, som det er sagt, vært preget av mange forskjellige
tiltak, veldig mange forskjellige programmer. Noen har virket, andre har ikke virket. Nå ser vi hvertfall at det en bedring ut fra hva utvalgsleder sier, og det bra, slik at skolen har et bedre redskap for å slå ut fra faglige grunner, gå inn på hvilke programmer de skal bruke. Det å vurdere om forebygging vellykka, det jo veldig vanskelig, fordi at det ikke lett å bevise at noe som da faktisk ikke skjer, og at grunnen til at det ikke skjer, har skjedd på grunn av forebygging. Det at vi får bedre helse på grunn av forebygging, det kan si at det ville sikkert ha skjedd likevel. Men det faktisk på grunn av forebygging at det trolig har skjedd, men det viktig å gå fram. Vi ønsker at denne regjeringen skal på en måte bli en forebyggingsregjering, og derfor så ønsker vi å øke kvaliteten på forebygging generelt, og spesielt på disse områdene som det her nevnes. Og det klart at da skolen et veldig viktig arena. Der møtes alle. Der møtes alle fra alle sosiale lag, og det veldig viktig at vi når alle, og ikke når verdig ressurssterke. Så dette en veldig viktig arena, og jeg tror dette arbeidet vil være veldig viktig i det videre arbeidet med det. Nå må jo da rapporten ut på skoler og presenteres på en egnet måte. Thomas Stordal sa at nå kunnskapen der, nå må den utnyttes og finnes i praksis. Så jeg håper dette blir god støtte og hjelp for skoler, og dermed også for elever som sliter og som kan få et godt liv, takk for å være god forebygging. Så takk for arbeidet som gjort, og dette tror jeg blir veldig nyttig arbeid fram. Takk skal du ha. Da går vi over på siste innleder herfra, som divisjonsdirektør Knut Inge Klepp fra Sosial- og helsedirektoratet. Takk skal du ha. På vegne av Sosial- og helsedirektoratet vil jeg også gjerne få takke forskerne for veldig godt utført arbeid. Forebyggende arbeid er viktig i forhold til elevenes sosiale og personlige utvikling. Men som Nordahl nevnte, så er det også viktig for å sikre elevene best mulig læringsutbytte. Og det å være med og forebygge eller hindre uønsket atferd kan bidra til å oppnå andre effekter som kan være positive til i forhold til læringsmiljø og for å øke elevenes trivsel på skolen. Og denne rapporten viktig fordi den på en systematisk og etterprøvbar måte gir en vurdering av det forebyggende arbeidet som tilbyr skolen i dag. Og slik vil den kunne bidra til at skoleeier, skoleledere og lærere får et bedre grunnlag for å drive forebyggende arbeid i skolehverdagen. På et forskningsmessig grunnlag så er det da gitt anbefalinger om hva som hensiktsmessig å gjøre i skolen for å oppnå mest mulig resultater for barn og unge. Og rapporten slår fast viktige kriterier for god klasseledelse, implementeringsstrategier og effektiv forebygging. Skolen en attraktiv forebyggingsarena nettopp fordi en treffer så mange eller treffer alle i de aktuelle årskullene. Og av den grunn så finnes det mange tiltak i skolen. Og med mange aktører og tiltak som ønsker å jobbe i skoleyrket, så har altså Utdanningsdirektoratet og Sosial- og helsedirektoratet hatt et behov for å se på forebyggende helsefremmende arbeid og i hva grad den kunnskapsbasert. Og fagdirektoratene har i fellesskap ønsket å gjøre det lettere for skolene og skoleeiere å velge de kunnskaps- eller forskningsbaserte og dokumenterte effektive tiltakene. Og der mener vi at denne rapporten gir et veldig godt utgangspunkt for å arbeide videre med vurdering av forebyggende innsatser i skolen. Denne rapporten vil nå bli fulgt opp i et mer langsiktig tverrdepartementalt arbeid for å bidra til at tiltak som har dokumentert effekt vil bli fremmet, og at en eventuelt fjerner tiltak som uten forankring i forskning og kunnskap. Og så er det også et behov der for å følge opp rapporten slik at den blir tatt i bruk og får konsekvenser både for fylkesmann, skoleeier og i de enkelte skolene. Det en rekke utfordringer i dette arbeidet, og vi bare peker på tre av de, og det ene gjelder det å se dette feltet på tvers, se på tverrfagligheten i det, se skolen som et helhetlig løp, og se på sosial ulikhet i skolen.
Og når det gjelder dette med tverrfaglighet, så ser vi at det er stor behov for å se flere av disse feltene i sammenheng. Flere av tiltakene baserer seg på mye av det samme teorigrunnlaget og den samme metodikken som ligger til grunn. Og av den grunnen så er det viktig å se dette i sammenheng. Så er det også slik at ulike program kan ha effekter på ulike alderstrinn, og det er viktig å sette sammen tiltak som har dokumentert god effekt, slik at skolene kan velge disse og se det i et løp gjennom hele skoleløpet. Og sist men ikke minst så vet vi at tiltak som har effekt og kan bidra til å virke sosialt utjevnende i det at de også har effekt for de spesielt utsatte elevene. Til slutt vil jeg også bare presisere igjen at det er forskernes vurderinger og konklusjoner som legges frem i denne rapporten som presenteres nå i dag. Og at etter at den er overlevert til departementene, så vil Sosial- og helsedirektoratet på oppdrag av Helse- og omsorgsdepartementet jobbe med vurderinger og anbefalinger i rapporten og komme med våre konkrete anbefalinger. Og vi vil da ønske at det blir nedsatt en tverrfaglig og tverrdepartemental arbeidsgruppe som kan jobbe videre med å sikre god forebygging og helsefremmende arbeid i skolen. Og at dette blir en god videreføring av ordinære samarbeidet mellom Utdanningsdirektoratet og Sosialhelsedirektoratet. Takk. Ja, takk til deg også. Da har vi fått en presentasjon av rapporten. Vi har fått noen kommentarer fra politikere og fra direktoratene. Da har vi satt av litt tid til spørsmål fra dere, hvis dere har det. Da vil jeg understreke at vi nå tar de litt overordnede spørsmålene. Når det gjelder de mest detaljerte spørsmålene, så må vi henvise dem til fagseminaret som starter klokka 12. Men hvis det er noen av dere som har spørsmål eller eventuelt kommentarer til rapporten allerede nå, så åpner vi for det. Dette er en rapport som for alle er ny selvfølgelig, og det er mulig vi trenger litt tid til å fordøye den før vi kommer med spørsmål og kommentarer. Jeg ber om at de som da ber om ordet, som får det på hver sin utenfor det her, presenterer seg altså slik at vi vet hvor det kommer fra. Vi starter med deg. Jeg er Fred Aronsen fra Bladet Utdanning. Kan man oppfatte den der rapporten som en slags veiledning til skolen om hva de skal velge og ikke velge? Fra vår side så oppfatter vi dette som det det er, nemlig en forskergjennomgang av hvordan dette oppleves fra hva som kan dokumenteres av effekter. Hvordan skolen bruker den, det velger de selv. Så var det der på andre siden. Ja? De tiltakene som har fått dårligst karakter, er vel tiltak som er drevet av frivillige organisasjoner og ruspolitiske organisasjoner. Og mange av disse organisasjonenes hovedvirksomhet, eller sentral virksomhet for dem, er jo å lage slike opplegg på skolene. Vil det si at de vil få lavere støtte til over Sosial- og helsedirektoratets budsjetter til å drive en slik kjernevirksomhet for organisasjonene? Svarer på det? Ja, jeg kan ikke her og nå svare konkret på hva vi vil gjøre, men det er helt klart at dette gir grunnlag for å gå kritisk gjennom den støtten som blir gitt, og at det er flere ting kan tenke seg at vi må få til en dialog for å se om det er mulig å bedre noen av disse programmene. Kanskje trengs det bedre evalueringer enn det som er gjort hittil. Men det kan også tenkes at, ja, at det må redusere støtten til det som ikke er dokumentert effektivt. Jeg vil, før vi roer videre, understreke at det er tre, i alle fall tre gode grunner til at dette arbeidet er initiert. Det ene er at skolene trenger å vite hva man har erfart som virker og som ikke virker. Det andre er at de offentlige myndighetene trenger også å vite det samme. Og det tredje er
at de som tilbyr disse programmene også skal kunne få en tilbakemelding på hva som virker og ikke virker, for å kunne gjøre den jobben de gjør enda bedre. Så var det et spørsmål der borte fra? Ja, Terje Knutten fra Borgstadklinikken. Det sånn raskt... Har du mikrofonen? Okay, jeg skal ta på... Ja. Terje Knutten fra Borgstadklinikken. Med et sånt raskt blikk på de programmene som er vurdert, så ser det ut som at de som dreier seg om atferdspåvirkning og endring kommer langt bedre ut enn de som går på rusatferd. Og da er mitt, da kan man tenke følgelig, man kan tenke at det har noe med at de programmene som er på atferd er mye bedre, mer utprøvd, og dermed også man har kommet lenger på dette feltet. Det er en annen type måte å tenke på er at det er vanskelig å dokumentere effekt på rus, at det tar lengre tid, det er mer umiddelbart å se på atferdsendringer enn på endringer på rusatferd. Jeg vil gjerne ha en kommentar på det, på hvordan dere ser på de to områdene. Thomas Hordalen? Vi ser det først og fremst slik at når det er flest program som får best vurdering knyttet til atferd og sosial kompetanse, så har det med at de programmene i større grad er bygget opp omkring kunnskap om hva som hemmer og fremmer ulike typer av atferd, og ikke minst at de er evaluert på en måte som er som gjør det mulig å si om vi får resultater eller ikke. Og det er det som ligger til grunn for at de har kommet bedre ut.